Ja, tusen takk for invitasjonen for å komme hit. Navnet mitt er Tore Fløan. Jeg er daglig leder i Ekobro. Nå skal jeg på en måte ta dere med på en tur til Verdalen og hva vi gjør der med matavfall og slam. Ekobro jobber etter det mantraet at vi skal ha bærekraftig vekst. Vi får det til å gagne klima, innbyggerne og eierne. Her ser det anlegget godt plassert oppe i Verdalen. Vi eies av, vi har vært nevnt her at det ikke er Trondheim utsorterende matavfall. Det stemmer ikke. De har startet leveransene nå og vil levere til Ekopro etter hvert her nå. Så har vi eierne. 57 kommuner står bak. Vi ble driftsatt i 2008. Vi dekker 363 000 innbyggere per PT, og vi dekker over 80 000 kvadratkilometer. Vi omhandler 40 000 tonn mat og matavfall til gjødselprodukter og drivstoff. Det som er hoved, det vi jobber etter, det er resirkulerende næringsstoffer, og da er det i prinsippet fosfor og andre mikronæringsstoffer som skal tilbake til ny matvareproduksjon. Det er hovedbudskapet. Til tross for at vi heter en biogassfabrikk, så jobber vi like mye som en gjødselfabrikk. Så tar vi ut av gassen i form av som en energi. Gjødsla, det som er 40 000 tonn, det leveres, det går ut da og deler seg når vi er gått gjennom prosessen i to fraksjoner. 12 000 tonn med tørrgjødsel, som da i hovedsak går til landbruk, og går, brukes til jordforbedring i lokalt på Innherred. Det er vel den ca. 2000 dekar i året som går ut på det. Så har vi en delfraksjon som går inn til sammen med hageavfall og blir til anleggsjord, altså det vil si at vi produserer ny jord av den råvaren. Så vi har en våt biorest som egentlig er som bløtt som myrvatten, blander det i husdyrgjødsla, kuskitt og grisskitt. Og når vi blander det, så kaller vi det fort litt blandevann. Litt plantetilgjengelig nitrogen. 50 000 kubikk året, og her er en svær aktivitet, og ikke minst en kostnad for Ekopro. Vi dekker 12 000-15 000 dekar med tilsvarende kornjord for det produktet der. Så det er en stor aktivitet i Ekopro, det å få ut og få jobbe med nedstrømsproduktene, som er faktisk en veldig viktig bit, og få det tilbake til ny matvareproduksjon. Så jobber vi med utvidelse av produksjonskapasiteten. Det er en modulær fabrikk som lar seg utvide i takt med tilgang til råvarer. Vi øker utrotningskapasiteten fra dagens ca. 40 000 tonn til ca. 100 000 tonn. Altså et kraftig røkk der. Og, det er jo, og vi ferdigstiller den prosessen der nå i Q1 2, neste år. Og da vil vi ha en utrotningskapasitet som er mer i tråd med det behovet vårt. Gassen, som er da energien, for å utnytte den, så danner vi et datterselskap som er eid av Ekopro, og vi har gjort en avtale med Gassnord til salg av som kjøper all gassen på langsiktig avtale, og selger det til sluttbrukere, som i dag er i hovedsak er det Vy i Trondheim som er et av sluttbrukerne, og bussene i Trondheim. Så mye av det anlegget oppå Sandmoen er faktisk gass fra matavfallet fra innbyggerne i Midt-Norge, som brukes for å drifte bussene i Trondheim. Ikke en ubetydelig mengde som går dit. Biogass som produkt, CO4, men det er som naturgass, og derfor så kan den brukes som reserveforsyning. Sporbare råvarer er bra, da har du kontroll på hele verdikjeden. Og basert på det så har vi gjort da en klimaberegning i henhold til REDD 2, som er Renewable Directive 2, som ikke er implementert i norske regelverket enda, men som etter hvert sannsynligvis vil komme, som Norge tar inn. Og der viser en reduksjon på ca. 70% i forhold til diesel, og når vi tar inn gjødseleffekten, så er reduksjonen til nærmere 100%. Og gjør vi en CCU, altså Carbon Capture Utilization, så får vi en reduksjon på 150%. Altså det er ikke noe som vi ikke kjenner til, noe drivstoff i verden, eller energibærere i verden, som på en måte matcher biogass som produkt, og ha så store reduserte avtrykk. Så verdikjeden er det at vi 30 GWh biogass, som tilfører 3 millioner liter diesel, stripper av CO2-en,
Vi leverer det, trykksetter det, leverer det og transporterer det til Trondheim og går da til sluttkundemarkedet. Og så har vi en mulighet i forhold til CCU og bruk av det. Så har vi da bussene i Trondheim som står og fyller gass, og det synes vi er kjempeartig, og vi kaller i våres verden litt sånn biogassporno, og se på at det faktisk går, brukes til sånne type ting. Når vi da ser matavfallet opp og bakgrunnen for, og når vi ser energien som legger matavfallet, så kan vi transportere matavfallet fra hjemmet og inn til omlastingsstasjonen på biogass. Vi kan transportere fra omlastingsstasjonen inn til EcoPro på samme energien. Vi kan prosessere på energien, og vi kan transportere gassen til sluttkunde, og enda er det igjen til bussene i Trondheim å kjøre på. I tillegg har vi en biorest som brukes som gjødsel. Takk for meg.